Vartdal Plast har laget produkt av ekspandert polystyren, EPS, i over 60 år. Med fabrikker i hele Norge, dedikerte medarbeidere og en logistikk uten sidestykke, har vi setupen for å dekke kunden sine behov. Klimaforandringene er over oss, og isoleringen av husene våre er viktigere enn noen gang. I denne filmen vil vi vise deg hvordan du kan verne vinteren og redusere klimabelastningen med produkt fra Vartdal Plast. Vårt byggesystem for sokkeletasjer eller hele hus er Vartdal veggsystem. Dette har vi i 250 eller 350 mm tjukkelse. Vartdal veggsystem er et fleksibelt byggesystem med et bredt bruksområde. Vartdal veggsystem kan benyttes både som grunnmur og som yttervegg i flere etasjer. Systemet har mange muligheter for innvendig og utvendig kledning, og tilfredsstiller dagens krav til uverdi som den står. Veggsystemet har et bredt spekter av typeblokker med ferdige hjørner, hele og halve høgde og radonblokk. Systemet har integrerte skrufester for videre montering av lekter og kledning. Ved å følge systemet sine anvisninger i SINTEF teknisk godkjenning har du en preakseptert løsning til ditt prosjekt. Vartdal Ringmur er systemet vårt til plate på mark og kommer i flere høgde og varianter. Alt fra 300 til 900 mm høgde. Her ser du standard ringmur, men i tillegg har vi også ringmur med bredere murkrone når det er behov. Vartdal Ringmur er en forskaling med tosidig isolasjon, ferdig utvendig med pålimt fibersementplate. Den har ferdige hjørneløsninger og en solid not til fjærsammenføying av elementer. Felles for begge systemer er Vartdal såleblokk. Som på Vartdal veggsystem har du en preakseptert løsning for prosjektet ditt når du følger anvisningene i SINTEF teknisk godkjenning. Vartdal Grunnmur er et grunnmursystem basert på prosjektering og levering av veggelement. Du kan få Vartdal Grunnmur både som standardelement eller som skreddersydde element til ditt prosjekt. Grunnmurelementer blir levert i bredde fra 90 cm opp til 1,2 meter. I høgda kan elementer leveres opp til 3 meter. Når vi leverer Vartdal Grunnmur, får du med tegninger som gjør det enkelt å plassere elementer på ditt prosjekt. Men i mange tilfeller blir dette prosjektert spesifikt. Vartdal Grunnmur er et produkt i kategorien limte element. Her har vi i stor grad mulighet til å tilpasse produkt og løsninger etter kunden sine ønsker. Ved å bruke Vartdal Grunnmur oppnår du rask byggetid, mindre betongforbruk, større boareal på grunn av den slanke konstruksjonen og ikke minst et bedre klimaavtrykk. Altså et bærekraftig og framtidsrettet byggesystem. I 2020 startet vi med innsamling og komprimering av EPS til gjenvinning, og vi har komprimeringsanlegg i Ørsta og på Biri. Vi ønsket et bredere samarbeid med byggevarehandelen for å få inn rent EPS-avfall fra byggeplassene. Dette tror vi kan løses på en effektiv måte gjennom dialog og samarbeid. Med vår bilflåte på snart 80 egne vogntog er vi klare til å gjøre vår del. Skal vi komme i mål med det grønne skiftet, må vi sørge for at mest mulig EPS blir materialgjenvunnet. Målet vårt er å bruke den innsamla EPS-en som råvare til nye sirkulære EPS-produkt som har like gode egenskaper som dagens produkt. Gjennom dette oppnår vi både redusert klimabelastning og redusert energiforbruk. Og vi verner vinteren.